Da mye gjort inn I boden min. Arbeidsbenken nesten ferdig. Skal ha litt pynting og få lagt noen skuffer I benken og noen hyller. Så vi kan sette inn kanskje et verktøyskap. Men mye gjort. Så nå blir det fokus på sykkelen fremover. I hvert fall frem til nyttår. Så etter nyttår så reiser jeg til Spania vi der I 3 måneder, og så kommer jeg tilbake til våren, og da det siste forberedelser til å få den på veien. Da skifte av batteri. Ja, jeg skal prøve å få startet den opp I løpet av før jeg reiser. Da setter jeg batterien I og skifter olje, siden den ikke gått på 5 år. Så jeg får få start på den. Og så skifter da bremseskiver og bremseklosser til våren igjen. Dette blir kjempegøy. Nytt batteri, så det kan vi prøve å sette inn. Og I prøven kan vi sette inn før nyttår. Og opp det går. Bremseskiver. Der de til våren. Bremseklossene, de må jeg finne, alle som jeg kjøper. Så oljer oppe I leiligheten. Så der